Hi, jeg heter Pernille Hyggen, og jeg nå 14 år, snart 15. Og dette mitt tredje år, og jeg med i tyrkiske olympiaden. Hei, jeg heter Eli, og jeg sanglæreren til disse flotte jentene som med og konkurrerer og synger i språk- og kulturfestivalen. Hei, jeg Hege Hyggen, og mammaen til Pernille Hyggen, som har vært med på dette opplegget nå i over 2,5 år. Vi mammaen og lillesøstra til Benjamin, som vant i sangkonkurransen i Norge i fjor. Hei, jeg heter Benjamin og var med på språk- og kulturfestivalen i fjor. Hei, jeg heter Cecilie. Jeg mamma til Kaja, som var med på språk- og kulturfestivalen i 2012. Hei, jeg heter Ann-Karin Johannesen. Jeg mammaen til Lene, som var med til Tyrkia i fjor i 2012. Jeg heter Kaja. Og jeg heter Lene. Og sammen vi klink og klo! Hei, jeg heter Stein, og jeg pappa til Kaja, som deltok på... Hei, jeg heter Tom Egil Johansen. Jeg far til deltaker på Språk- og kulturfestivalen 2012. Hei, mitt navn Gunn Bergli. Jeg farmor til Tiri. Hei, jeg Ingeborg. Og jeg Linn Irene. Og jeg 13. Jeg 14. Da Benjamin fortalte at han skulle være med på Språk- og kulturfestivalen, så trodde vi det var litt sånn, ja, en liten festival for barna på Grønningen. Og så kommer vi i Drammen Teater og ser hvor utrolig mange mennesker som kommer. Og hvor fantastisk opplevelse det var. En fantastisk opplevelse. Jeg som forelder fikk lov å være med en uke, mens Benjamin var 2 uker i Tyrkia. Ja, jeg konkurrerte i sangkategorien, og... kom og vant i Norge og kom videre til Tyrkia. Jeg ser jo på leden min at dette har gjort noe med det. De har jo fått mye mer en, ja, sunn selvtillit har de skaffet seg, og du får jo det når du opptrer for store folkemengder som de har fått være med på. Vi har vært på tur til Hvaler og masse forskjellig, og bare koste oss veldig mye. Og så har vi også lært veldig mye. Veldig flinke lærere. Vi fikk få stå på stand i Tyrkia, som altså er at vi viser fram Norge på den beste måten, og viser av våre tradisjoner og hva som er viktig for oss. Men også på en måte sånn at vi har på våre bunader, og ta bilder med tyrkere sånn at de kan på en måte ha et minne om hvordan norske er, og med langt lyst hår, og hvordan vi er da. Og reiste også på foreldretur samtidig, nesten samtidig. Og når vi kom ned dit, så var det ingen grunn til bekymring. For det var voksne rundt barna våre hele tiden som passet på dem til enhver tid. Så man trenger i hvert fall ikke være bekymret for å sende barna til Tyrkia sammen med så flotte ledere. Så det kan jeg også anbefale. Vi syntes det var veldig gøy, fordi at vi var sammen og lærte tyrkisk, og det var veldig gøy å lære det med en lille. Ja. Og så hadde vi utrolig mye plassering, og så Kaja fikk andre plass, og jeg fikk tredje plass. Og det gjorde at vi fikk lov til å være med ned i Tyrkia, i sommeren 2012. Ja. Og der ble vi kjent med utrolig mange nye, og mange venner. Det som jeg kanskje liker best, og grunnen til at vi ville at datteren vår skulle være med, er den tanken om å bygge broer i stedet for murer. Motto for festivalen i Tyrkia var hånd i hånd, en menneskeheten hånd i hånd. Jeg husker ikke hva en menneskeheten er på tyrkisk, men hånd i hånd er L-L. Det synes jeg var veldig fint, at vi egentlig er søstre og brødre alle sammen, fra alle land. Og festivalen der nede var jo veldig, veldig stor. Det var jo barn fra egentlig alle land i hele verden. Det tyrkiske folket er det mest gjestfrie folkeslaget ble invitert på middag hos en lokal restauranteier. Og de hadde bakt et typisk tyrkisk brød som det til og med sto Norway på. Og det er bare ett eksempel på hva slags gjestfrihet. Men det som er det aller, aller viktigste, det er jo hva dette har betydd for Pernille og de andre jentene som har vært med. For de har jo virkelig vokst i forhold til det å tørre å opptre, det å få mer selvtillit, det å ikke minst bli kjent med en annen kultur.
Når vi var og så på Pernille den ene gangen, så var det 50.000 som var på den arenen. Jeg var så heldig å få være med til Tyrkia og til Istanbul og Ankara, sammen med deltakerne som representerte Norge i fjor. Og det var en fantastisk opplevelse. Vi ble møtt av veldig vennlige tyrkiske familier og invitert til masse deilige måltider. Det var et eventyr, rett og slett. Det kan jeg anbefale på det varmeste til alle som måtte ha lyst til å bidra der. For jeg er forferdelig glad jeg fikk lov å bli med, og også alle de andre deltakerne, vi var sammen hele uke, og vi hadde det bare hyggelig i dag, veldig koselig. Og jeg vil på det sterkeste anbefale enhver sjanger eller diktleser å være med på dette her. En utrolig fin opplevelse, både for barn og for kvinner.